650 domfelte ble i fjor anmeldt for ikke å møte tidsnok til soning i norske fengsler. I 2007 ble det straffbart å ikke møte opp når man var innkalt, men loven fungerer ikke fordi straffen for å møte ikke er streng nok, mener fengselslederen i Hof fengsel. Dette er de som tidligere har vært kalt inn, og som av en eller annen årsak for kort eller lang tid siden ikke møtte. Det er her de egentlig skal møte opp. Men i fjor var det hele 650 domfelte kriminelle som aldri meldte seg til soning av straffen sin. Nå vil lederen her ved Hof fengsel ha endringer, og han foreslår både pisk og gulrot. Enten så bør nok det straffenivået heves betraktelig i forhold til det å ikke møte til soning, eller så bør det innføres en gulrotordning heller, der domfelte gis noe fremskutt løslatelse dersom de møter til det tidspunktet de er kalt inn til, og ellers gjennomfører soninga på en grei måte. Nei, det er helt uakseptabelt. Vi kan ikke ha gulrøtter. En dom skal sones, punktum. Det er Høyres utgangspunkt. Jeg ikke tror på å innføre en gulrot. Det ville sende helt feil signaler til det kriminelle miljøet. Vi må se på straffeskjerpende tiltak, enten ved at man får en tilleggsstraff, eller at man blir nektet prøveløslatelse senere i soningen. Gulroten er altså uspiselig for opposisjonen, og det er regjeringen helt enig i også. De åpner for strengere straffer. I dag så er det slik at du kan få bøter eller fengsel inntil 30 dager hvis du ikke møter til soning, jamfør den lovendringen vi gjorde i 2007. Men er det strenge nok regler? Det er nettopp det vi må se på, og derfor så har jeg også bedt om at Kriminalomsorgens sentralforvaltning skal se på dette, for å se om vi muligens skal gjøre noen endringer. Vi skal se på hva slags vær vi kan vente oss denne mandagen. Et satellittbilde her på morgenen, det viser at det er nok så mye skyer nord.